alle sammen. Assalamu alaikum. Id Mubarak. Tusen takk for invitasjonen. Det er en ære og en glede å få hilse dere på denne store festdagen. Ramadan er en del av islam som de fleste i Norge kjenner til og har en forestilling om. Faste, det er et sterkt uttrykk for religionsutøvelse. For en utenforstående så virker det svært krevende, spesielt med det været som vi har hatt her i sommer. Ramadan er, slik jeg forstår det, en måned for fellesskap, fred og ikke minst for solidaritet gjennom bistand til vanskeligstilte. Det er prisverdig at dere bruker høytiden til å samle inn penger til hjelpearbeidet i Gaza. Tusen takk for at dere er med og bidrar. Id blir ofte sammenlignet med jul. Det synes jeg er en fin assosiasjon. De er begge inkluderende høytider på tvers av generasjoner, kjønn og geografi. Det er tid for bønn, for ettertanke, og det er en tid for fest. Og så er det ikke å legge skjul på at det er en anledning til å spise mye god mat. Kanskje litt for mye noen ganger. Jeg skryter så ofte jeg kan av at Stavanger er en internasjonal by. For 40 år siden så hadde 2% av befolkningen opprinnelsen sin i et annet land enn Norge. I dag så er tallet over 20%. Bare Oslo ligger høyere. Og blant topp 10 så har vi nasjonaliteter som Polen, Iran, Storbritannia, Somalia og India, for å nevne noen. Dette er en enestående utvikling. Jeg vil benytte denne anledningen til å understreke hvor stolt jeg er av at Stavanger har et stort, engasjert og ikke minst organisert muslimsk miljø. Det er naturlig at Stavanger kommune er med og legger til rette for dette. Vi utvikler den norske kulturen, og vi styrker lokalsamfunnet gjennom nye tradisjoner, kompetanse og impulser. Vi trenger arbeidskraft, men vi skal også være en god vertsby for mennesker på flukt. Som ordfører så er jeg glad for at Stavanger kommune har en god tradisjon for å bosette flyktninger. Vi er nå i ferd med å ta imot de første kvoteflyktningene fra Syria. De etablerer seg i Stavanger i disse dager. Verden i dag mangler ikke eksempler på kulturelle motsetninger og konflikter. Det har vært en spesiell uke. Beskjeden om terrortruslene fra norske myndigheter, de har vært skremmende, og de har vært direkte og alvorlige. Jeg tror mangfoldet at vi får verden til Stavanger og Norge er det beste utgangspunktet for å møte truslene. Vi har en felles plikt til å motarbeide hatefulle ytringer og diskrimineringer. Vi har også plikt til å gjøre det sammen, uavhengig av religion og kultur, og det er kjernen i det norske demokratiet. Vårt samfunn, vår by, vårt ansvar. Jeg setter stor pris på å være til stede her med dere i dag. Det er veldig hyggelig å se så mange feststemte og flotte mennesker. Jeg ønsker dere en fortsatt fin sommer og en god og fredfull id. Tusen takk, kjære ordfører Kristine Sagen Helgø. Jeg takker på vegne av Muslim Fellesråd for at ordføreren på vår appell eller vår invitasjon har stilt opp her i dag. Kristine Sagen Helgø er ordfører, hun er sjefen over alle sjefene,
Og vi i Muslim Fellesråd ser frem til et godt samarbeid med Stavanger kommune for å løse våre halvproblemer, lokasjoner og felles innbønn og andre ting. Tusen takk for at du kom, Kristine Sagen Helgø.